Elias Edvardsson. Fredrik Holm vet jo alt om hva en cupfinale kan være. Det vet Jan Jønsson også, for det var han som var mottaker for Fredrik Holm og Moas herjinger på Ullevål for 3 år siden. Henriksen. Ja, gjør det bra. Kommer til innlegg. Prisa der. Og så triller han inn. Og ny jubel blant hjemmelagets tilhengere. Rade Prisa. Det kan være skåringen som i hvert fall sikrer toppskårertittelen for svensken for andre gang på 3 forsøk i Norge. Og resultatet er pyntet på med Rosenborgs 3. skåring. Ja, det klarer å holde trøkket opp etter en dødball, og Pritsa, som har vært veldig mye nesten i denne matchen her, har marginen litt med seg her, skyter den via foten til Amakva, som setter en ellers meget god Lesijevski ut av spill. Lagt til 3 minutter på Lerkendal. Rosenborgs sluttspurt kom for sent. Og det er jo også mot et veldig svekket Brann, som knapt har noe offensivt etter at Austin, Guastavino og Ojo forsvant. Og 2 av 3 stemmer har gått til Rudolf Austin. Meget, meget fortjent, Petter. Ja, jeg er 100% enig i det. For meg så har han vært man of the match her. Glitrende spiller. En av tippeligaens beste fotballspillere, uten tvil, etter min mening. Avblåst etter den duellen med Amankwa. Merker jo på stemningen på tribunene. Det er litt lettere når Rosenborg tross alt har skåret de 2 siste målene i kveldens kamp, selv om det selvfølgelig bare er å pynte på resultatet. Det er noe halvhjertet over applausen, og det skjønner vi godt. Ja, det var nok ikke dette publikummet på Lerkendal hadde forventet når Molde fikk utlignet mot seg på overtid. Da så de muligheten til å presse Molde hele veien inn. Men nå er det bare å gratulere Molde med et velfortjent seriegull. Det er ingen lag som har vært i nærheten av den stabiliteten som Molde har hatt denne sesongen, selv om de har gått på et par braktap, men det er glemt denne kvelden her. Hagen sjekker klokka, som tikker mot 93. Rosenborg får kanskje 1 mulighet til. Skal Brann få det. Det er slutt. Rosenborg 3, Brann 6 på Lerkendal. Og en revansje for Brann, som har tapt så mange store oppgjør mot Rosenborg med stygge sifre. Også i Bergen har de sluppet inn 6 ved flere tilfeller, som i 2001, for 10 år siden, da Rosenborg sikret seriegull med 6-2 i Bergen. Men i kveld var det de røde fargene som seiret på Lerkendal. 6-3 til cupfinalisten Brann. Og jubel i den røde leiren, og jubel også i den blå leiren.
Jan-Henrik for dette resultatet. Det fører jo ikke bare til jubel i Bergen, det fører jo til ellevill feiring i Molde. Feiringen er første seriegull, og vi må jo bare gratulere med det. Ja, feiringen ser ut til å være godt i gang på Røkkeløkka. Molde tar altså i sitt 100 år for første gang seriegullet. Og etter at champagnen ble lagt tilbake på is etter dagens noe skuffende resultat mot Strømsgodset, så er altså Molde seriemester, og de kan hente frem, og de kan poppe, og de kan feste til morgen gryr. Vi dekker selvfølgelig alt fra festen i fotballkveld. Vi starter klokken 22.15. Heng med oss da. Ok, da har vi Magne her. Fotballen presenteres av Elling. Molde er seriemester 2011 etter Brann sin storsiger over Rosenborg på Lerkendal. Grufullt knivdrap i Oslo, rask reaksjon fra drosjesjåfør, redder livet til knivstukken mann. Så jeg at han blødde ut av kroppen. Han var skjært i magen og flere steder. Herregud, det var grusomt. Fire nye voldtekter i Oslo. 18 år gammel kvinne voldteken av to menn i Vaterlandsparken. 8 menn er arresterte. Velkommen til 22-sendinga. Vi gratulerer Molde, som er blitt seriemester for første gang. Gullet ble klart da Brann knuste Rosenborg 6-3 på Lerkendal i dag. Molde spilte nemlig uavgjort mot Strømsgodset, og trengte dermed hjelp fra Brann for å avgjøre allerede i kveld. Og etter hvert som det ble klart at bergenserne feia over Rosenborg, brøt jubelen løs i Rosenes by. Dette er bare en syk fotballkveld. Brann har sørga for at det blir jubel her i Molde. Magne Simonsen, hvordan opplever du det her? Nei, det er jo helt magisk. Aldri vært med og vunnet noe så stort før. Og som du ser da, hele byen blir jo helt kaos nå. Det er 100 år med forventninger, så i dag er det jo bare helt magisk. Det betyr mye for klubben, for fansen, for spillere, trenere. Hva betyr det for deg personlig? Nei, det er jo det største man kan gjøre da, i norsk fotball. Det er jo å vinne serien. Så nei, det var steikartig, altså. Nå ble det ikke noe fyrverkeri umiddelbart etter deres kamp, men det blir kanskje en god fest allikevel? Ja, vi får håpe på det. Vi klarte ikke å gjøre jobben helt selv, men vi fikk noe veldig god hjelp fra Brann, så vi takker veldig for hjelpa og skal feire med måte i dag. Det blir et glass eller to. Det blir nok det. Du får gå og kose deg. Vi også skal feire med spillerne utover kvelden og er tilbake i Fotballekstra når klokka er 22.15. Elektrokjeden Ekspert. King Oscar, leverandør av sardiner. Og Kanal Digital. Stase i kveld. Ole Gunnar Solskjærs menn klarte kun 2-2 mot Strømsgodset, men ettersom Brann endelig holdt evige toer hele veien inn. Og hva passer vel bedre da enn at vi har med oss en som vet hva det vil si å vinne Tippeligaen? Daniel, velkommen til deg. Takk. Mannen som trente Molde og tok dem fra Adeccoligaen til seriesølv og til en annenplass i cupen i 2009. Kjell. Takk. Altså, det er alltid greit å ha en munnrapp bergenser med i studio, så velkommen også til deg, Davy. Og ja, vi skal de neste 90 minuttene by på blant annet disse sakene.
Dagens navn i norsk fotball er utvilsomt Ole Gunnar Solskjær. Vi ser tilbake på tidenes norske fotballkarriere. Alle moldensere sender varme tanker til Bergen for Brann, nedsablet Rosenborg på Lerkendal. Og vi skal besøke FC Show i Stavanger, et lag som ble etablert for kun 6 år siden, og som har rast gjennom divisjonssystemet denne helgen. Så kunne de rykke opp til fjerde. Og da er det vel bare å slippe gratulantene til. Jeg vet ikke hvor vi skal begynne. Nei, men det var fantastisk. Og når man selv ikke kunne avgjøre det, så var det det nest beste settet at Rosenborg, hatklubben nummer 1 for Molde, får stryket av Brann med 6-3. Så det var jo det nest beste som kunne skje. Og det måtte være så underbart for Molde å fire det. Herlige bilder vi fikk se også. Det var riktig glede. Underbart. Og det var store gratulasjoner til Moldeby for sitt første guld. Underbart. Det er strålende. Vi skal komme tilbake her fra studio, men aller først så ser vi, ja, vi ser bilder. Vi så i hvert fall bilder fra Rosenby. Kjell Jonovet, du har tatt dette laget ifra Adeccoligaen, og... Jeg vet hvor det ser ut der just nu, kan jeg si. Fortell. Men det kan nog være litt euforisk, det tror jeg. Det er noe man har... Man har ju väntat i 100 år på det här, men tidigare kunde man ju vara glad över bara en vinst, men nu att vinna serien, nej, det var stort. Och där ser vi Daniel, det bara det liksom, man får ju tårar i ögonen nästan. Att han äntligen får vinna sitt guld, det är helt fantastiskt. Mm. Det är förtjänt för en man som har varit med så länge i livet. Dette er fortjent for alle som har, altså, første gang jeg så Molde kom de til Bergen, Brann hadde vunnet 5-2 over Sarpsborg borte, og de kjørte 4-0 over Brann i Bergen, første hjemmekampen i 74. Sånn gjorde det sine tre, med Hestad, Fuglseth, Oddberg og de. Og de har jo vært med i norsk toppfotball hele veien siden. Nå kroner de dette med hjemkomst. Du har jo vært med på banevei for dette, Kjell Jonovet. Ja, nei, det var jättekul. Jeg kom jo til Molde, det var jo da 2007. Det var jo en klubb lite på Deke som hadde rasat ut i ligan. Han hadde legat i Bonn i mange år. Mådde ikke så bra. Det var ikke så populære ute i distriktet heller. Det var en fantastisk resa jeg fikk være med om det her 4 år og lufta det i alle fall fra den nivåen til. Det kjentes jo klart litt tråkigt når jeg lemnet i fjol. Jeg hadde gjerne ville være med litt til. Men jeg gledes veldig av hele Moldebys og spillerne og ledernes vegne i dag. Det må jeg si. Det kjennes varmt i hjertet for meg også. Vi skal komme tilbake til mer her i studio. For første gang i klubbens 100 år lange historie er Molde norsk seriemester. Vi gratulerer. Gullfesten er allerede så smått i gang når spillerne ankommer Akerstadion. Fremmøte hjemmefans forventer å kunne juble over klubbens aller første ligagull etter oppgjøret mot Strømsgodse. Og Ole Gunnar Solskjær beordrer laget sitt i angrep. Berge holder kontroll på kula, får den ut til Anga, og så Anga! Molde har ikke vassere enn Godse i en avventende åpning, men Vegard Forens avslutning ser mer ut som en klarering enn et skåringsforsøk. Godse har ballen mye, men kommer kun på sporadiske visitter i Molde-boksen. Keita på halsbretten, og så finner han Kamara, som ikke får avsluttet. For det er på motsatt banehalvdel at de største sjansene skapes, selv om det skorter helt i avslutningsfasen. Forren, som vinner den, og hender ned til Sjoko. Forren mulighet for Molde. Her er det med Berge, og så er det for Vigeland Andersen. Jo Inge Berge kan avslutte. Fører på tvers, Sjoko. Minutter før pause, Molde-veteran Daniel Berg Hestad melder seg til tjeneste inn i feltet. Der! Daniel Berg Hestad henter rett på Adam Larsen Garasai. En gedigen mulighet for Molde. Målåse første 45. Andre omgang blir langt mer begivenhetsrik. Jo Inge Berge får frispark utenfor 16 meter mot gamle lagkammerater. Akerstadion dirrer av forventning. Wolf Eikrem og redning Garasai. Andre forsøk i mulen. Se en ny avslutning! Men det er kort vei fra gullrus til bakrus, i alle fall når Godse svarer minuttet etter. Så slår Godse tilbake! Ola Kamara! Heller iskaldt vann i årene på Molde-supporterne! Molde i paradis, kortere enn Adam! Hjemmefansen er sjokkert, men blåtrøyene responderer og fortsetter jakten på gullet. Berge klarer å få den videre. Her er Koko gjennom ingen offside. Koko utkommer! Adam Larsen Garasai! En fantastisk parade! Slutt. Ny ball inn. Wolf Eikrem! 2-1 Molde!
Etter ledemålet sitter spente moldensere ytterst på stolkanten, for Godset har slett ikke resignert. Nordkvelde slår hardt inn! Der er det en ørliten retur, og så fanger Bugge Pettersen den! Et par fattige minutter igjen på klokka før moldenserne kan juble over sitt aller første ligagull. Når drar man nye høyder. Godset blir snytt for straffe i denne situasjonen. Drammenserne rasende når dommeren dømmer frispark like utenfor straffefeltet. Men Godset har skåret på dødball tidligere i kampen. Storflor, og der da! Er det 2-2? Godset skårer likevel! Og det er Anders Ågnes Konradsen som skulle hatt straffe! Og 2-2 til Strømsgodset i det siste minuttet! For et vanvittig fotballdrama dette her har blitt! 2-2 på Aker stadion. Molde klarer ikke å innkassere tippeliga-gullet ved egen hjelp. Og dermed så var altså Molde seriemester. Det er jo en... Det var jo kanskje litt forventet etter hvert for sesongen skjedde frem. Ja, de har hatt initiativet i hele siste delen av sesongen. De har vært suverent best. Når de har hatt en dårlig dag, så har de fått med seg et poeng. Det er en verdig mester. Alle andre har hatt noe å lære av den ånd og den innstilling og alt Ole Gunnar Solskjær har beskjedlet Molde-miljøet med denne sesongen her. Men vi hadde ikke forventet det når sesongen begynte, at Solskjær skulle ta gull i sin første sesong i Molde. Hadde vi det? Nei, kanskje ikke. Det hadde man vel ikke riktig trott på. Men det han har fått til er jo, tycker jeg, defensiven. En sånn som Forren og Vatshaug og de her killarna. Tidigare så har vi alltid känt det där att här har vi chanser på att göra mycket mål mot Molde. Men där har han tätat till det och de har växt också. Jag såg bland annat Forren i Telenor Arena som majestätisk. Spelar upp i trånga lägen, var inte stressad. Spelar riktigt, riktigt bra. Och det hela backlinjen där känns väldigt, väldigt solid. Och det har det inte gjort tidigare år. Och där har man tagit ett stort steg. Sen tycker jag däremot när Kjelle tränade dem 2009 var de trevligare offensivt. Spelade en fantastiskt fin fotboll. Där är man inte lika brutalt bra framåt som man var 2009. Men man har väl haft lite tur får jag säga också just detta året där de stora klubbarna har varit lite under isen. Se på disse bildene ifra Molde. Er det sånn du hadde sett det for deg, Kjell? Ja, det känns ganska bra att sitta här nu då, för jag vet att jag kommer må bättre än de flesta där imorgon. Jag är bra på fyra segrar. Jag är bra på, jag gillar att vinna. Men kan det inte fotboll är nummer en, det är det enda idrotten. Alla är ju med i mål, alla som också upp i mål spelar fotboll i Molde. Och det att Huset är med på detta, Berg Hestein med på det, det må betyda enormt för miljön. Det är en stor forskjell på de klubbar som jag har tränat tidigare, att här är ju verkligen Molde var hela byns lag. Här var man var en stor ära. Man var liksom dit kallad för att ta hand om byns lag. Så det var stort. Så det är lite skillnad mot säkert ett storbylag eller något, även om de flesta i Bergen håller på bra. Mm. Det är ju fantastiska bilder, Daniel. Du har varit med på sånt. Vad är det som... Nej, alltså, ser du här? Ja, men du kommer ihåg mig när vi vann guld. Det enda jag fick ut var ju fy fan. Det var det enda jag kunde säga. Jag var ju så glad. Det är ju sån upprymd känsla. Kjell har vunnit med Djurgården. Det är extrem känsla. Det är bara glädje. Jag tror också att liksom, man är glad för sig själv, men man är också glad när man ser folk i ögonen. Alltså se glädjen i folks ansikten när man förstår hur mycket det betyder. Precis. Det är nog det som driver mig mest nästan. Absolut. Absolutt. Ole Gunnar Solskjær, han trengte altså bare en sesong på å hente hjem gullet til Molde. Vi skal ta en kikk på managerens svært innholdsrike karriere. Ole Gunnar Solskjærs karriere er et eventyr. Det har vært helt fantastisk. I 1990 debuterer han for moderklubben Klausenengen som 17-åring. Fire år senere går ferden videre til Molde. I løpet av to sesonger spiller han 42 kamper og skårer 31 mål, og han får sin debut på landslaget. Jeg har ikke noen spesielle styrker, kanskje ikke noen spesielle svakheter heller, uten fysikken som det kanskje skjer. Synes ikke hele kampen, men skårer veldig ofte mål. I 1996 skjer det store ting. Sir Alex Ferguson henter Solskjær til Manchester United for 1,5 millioner pund. Men når han Roy Keane da skjer meg, så har han et par kommentarer til noen andre på laget om han lurte om det var en 12-åring som hadde vunnet en dag med Manchester United. Den beskjedne nordmannen er et røvekjøp av de sjeldne for United. Han skårer i debuten og blir umiddelbart en hit på Old Trafford. He's like a baby-faced assassin to me, honestly. I mean, that's what he looks like. I 1999 blir nordmannen en legende i storklubben.
med den avgjørende skåringen i mesterligafinalen mot Bayern München på overtid. På 366 kamper for de røde djevlene skårer Solskjær 126 mål. Han tar 6 ligatitler, 2 FA-cup-titler og 1 mesterligatitel. For Norge står han med 67 landskamper og 23 mål. Men i 2007 sier det stopp for storskåreren. Kneskadene, som har ført til 7 operasjoner, sørger for at han må legge opp. Jeg kommer ikke opp på det nivået som jeg bør være for å spille for United. Men Solskjærs tid i United er ikke over. Og jeg kommer nok til å gå inn i United-systemet, ja. Han blir trener for reservelaget, med god støtte fra sjefen. Vi tror du vil bli en god coach. En god teknisk coach. Etter 2 sesonger vender sønnen hjem, og det betyr lysere tider for Molde. Rett mann, rett tid. Du synes det? Takk for det. Selv om ikke alle tror på umiddelbar suksess. Det er ikke Ole Gunnar må jobbe hardt og levere over lang tid, han som vi alle andre. Men han trenger ikke det, for det er noe helt spesielt med Solskjær. 99% innsats, det er 100% mislykket det. Selv om det begynner dårlig, skal det bli Molde som tar kommandoen i tippeligaen denne sesongen. Og nå er det ingen tvil. 100 års ventetid er over, og klubbens første seriemesterskap er i boks. Mye takket være den hjemvendte sønn. Ole Gunnar Solskjær, vi kunne sikkert preket om han hele kvelden, men hva er det som er mest imponerende med Solskjær, David? Ja, han har en merittliste som gjør at han omgir seg, han har en aura rundt seg, han beskjeder et hvert miljø han kommer inn i. Om det er merittlisten, eller om det er personligheten, vet ikke jeg. Men det er helt åpenbart at det har gjort noe med alle i Molde-miljøet, at han kom hjem fra pressekonferansen, fra presentasjonen av han, så har nye, gamle spillere fått et nytt løft. Unge spillere har lagt alt til sin vekst. Bare det at han er til stede. Han har et eller annet magisk ved seg. Og sen, det minste er det, det går ikke at ikke gillar fyren. Altså, han er jo bare så genomgod. Du kan alltid hitta noe med noen. Solskjær på vei. Ja, fortsatt. Du kan alltid hitta noen ting med noen människa. Det er noe du ikke gillar med den. Og det. Men Ole Gunnar, altså, man letar og letar. Hva er det? Det er inget fel. Han er jo bare hur skön som helst, hur trevlig som helst. Så ödmjuk, jag hittar inget fel på han. Och det är nästan lite det. Får ju tränaren. Ja, och där hittar vi så mycket fel alltså. Åh, herregud alltså. Jag tror också att det är viktigt en sak här i det. Jag vet ju, jag känner inte Ole Gunnar väl, väldigt väl, men han, de är ju team runt och det är några stycken till där och de har jobbat tillsammans tidigare. Han vet precis vilka punkter han ska trycka på. Sen blir han ju väldigt trovärdig. Alla spelare som har varit duktiga själva behöver inte vara det. Det ser vi många exempel på, men han blir trovärdig tror jag, tack vare att han har den meritlistan han har. Och folk hyllar honom från alla håll. Bra gjort. Vi ska tillbaka till Molde och höra ifrån en av gullguttene, Jon Jo, heter han, Inge Berge. Deilig. Det var litt kjedelig akkurat rett etter kampen, men så gikk vi inn i garderoben og så at Brann knuste Rosenborg, så nå er kampen i dag glemt, og det her er bare sykt deilig. For en syk fotballkveld, hvordan har det vært for dere? Nei, det har vært opp og ned og opp, og nå tror jeg det fortsetter bare oppover utover kvelden. Hvordan blir festen nå? Nei, nå i dag skal vi ta av det her. Molde ventet på 100 år, så jeg tror det kan bli en ordentlig fest i dag, altså. Kose deg, lykke til. Mange vet du har fått champagneflaske. Hvordan er det å feire med moldenserne nå etter den kvelden her? Jeg har aldri sett så mange moldenser på en plass før. Det er bra for dem som er innbrytskiva, for da kan de ta kvartet hus i hele Molde. For i kveld skal alle sammen feire. Men du, etter så mange år med Molde fotballklubb, hva betyr det for deg å endelig ha fikset gullet? Nei, jeg har ikke slått meg noe. Det kommer til å bli veldig emosjonelt etter hvert, men akkurat nå er det bare en glede i forhold til alle andre. Du vil kanskje reise en brannstatue utenfor Molde, Aker Stadion? Vi har gjort det selv, vi. Men vi sender gjerne en takk til Trondheim akkurat nå, ja. Vi koser deg med resten av den flaska. Skal jeg gjøre. Ja, Molde er seriemester, det er de på overbevisende vis, og vi skal se litt nærmere, Cecilie, på hvordan de klarte å hente hjem gullet. Hva var de viktigste
tingene bak seriegullet? Det er mange faktorer til at Molde tar seriegullet hjem for første gang i 2011. Og det første vi skal se på er at de har fått på plass et kontringsspill som de har tatt med seg mange poeng på i år. Her bryter Wolf Eikrem. Han tviler aldri på at han ga en runder av de forsvarerne der sånn. Og så er det bare full fart i lengderetning, og han serverer ballen på foten til Mathias Mostrøm. Timing, presisjon og løpskvalitet. Fantastisk kontringsspill av Molde. I tillegg så har de fått til pass and move. De spiller og går. Det er balltempo, det er presisjon, det er tredjemannsbevegelser. Og så har vi Angan, som er fantastisk god én mot én. Her stiller han bare spørsmålet hvem er raskest av oss to. Og det er ingen tvil, det er Angan. Men så har han en utfordring. Han er ikke god nok i avslutningsøyeblikket enda. I tillegg så har de en keeper i Bugge Pettersen som har hatt en fantastisk sesong. Han har gjort mange magiske redninger. Og det er spesielt viktig å ha en god keeper i tøffe bortkamper. Se hvordan han strekker seg der. Og det gjør at Molde faktisk vinner den bortekampen mot Vålerenga 2-1 og fikk med seg 3 poeng. Ja, vi skal komme tilbake til gullfesten i Molde, men aller først Sarpsborg 08. De er for lengst rykket ned, men hjemme mot Viking kunne de endelig gå banen med noe annet enn et tap. Sarpsborg 08 sin nedrykksskjebne er allerede beseglet, men fansen støtte opp om i høstkulda. Og etter 17 minutter får de eldre damene noe å varme seg på. Tom Eirik Breve bør sende vertene i ledelsen. På andre banehalvdel er det Jan-Erik Døland leser til ansvar, men ingen mål til pause. I andre omgang derimot får Viking uttelling. Og Nisha, her kan 1-0 komme. Det gjør det også Vidar. Nisha sender Viking i ledelsen. Det er dårlig forsvarsspill fra Sarpsborg. Og etter at Sarpsborg har hatt en god periode, så er det bortelaget som tar ledelsen. Men de blåkvite gir seg ikke å trykke på for utligning, og på overtid får de belønning. Heian Hansen får aldri kontroll på den. Og så kommer Mohamed Ahmed, og så får de straffe Sarpsborg 08. Det gjør de jaggu meg, Mohamed Ahmed. Morten Jæver mot Jarstein. Han skårer, det er så vidt det er. Men de jubler som de har vunnet tippeligaen Sarpsborg 08. Sultefôret Sarpsborg-supportere får seg endelig en liten opptur. Det ender 1-1. Ja, når vi er tilbake om få minutter, skal du få se at det svinger for cupfinaleklare Brann. Forrige runde fikk de pipekonsert av sine egne. I kveld reagerer fansen slik. Yeah, Brann! Bergen! Ja! Nå klarer Brann alt. Ja, det blir medalje i hvert fall. Ja, det blir det. Ikke på Rosenborg, men på oss. Helvete hvor dårlig det er. Og vi skal møte et helt spesielt fotballag. FC Show er i løpet av sine 5 leveår blitt et kultfenomen i Stavanger. I helgen kunne de rykke opp til 4. divisjon, og da lå nervene tjukt utenpå både fans og hovedtrener. Tommy Ørjan har Ørjan spiller jo ikke. Tar du sett den ja. Husk hva vi begynner med, gutter. Vinn duellene, gutter. Spill, enkelt og greit å vinne med. Vinner vi i dag, så blir det et helvetes show. Da er vi i 4. divisjon. Festen er godt i gang i Rosenhus by, og fremst i rekkene Ole Gunnar Solskjær har fått litt godt i glasset her sammen med sin fru. Han blunker og er strålende fornøyd, helt selvfølgelig. Vi skal til Rosenhus by igjen og høre hva supermanageren har å si etter at seriegullet endelig var i havn. Gratulerer så mye med seriegull, Ole Gunnar Solskjær. Hvordan oppleves det her? Nei, det er kjempeartig, og vi hadde håpet på å gjøre det selv, avgjøre det selv, men den måten det ble gjort på er kanskje bedre for oss. Hvordan var det å følge Rosenborg mot Brann i kveld? Nei, det var jo spennende, helt 3-0 egentlig. Så nei, guttene har fortjent det, de har hatt en kjempekveld. Vi spilte en god kamp, selv om vi ikke holdt kampen ut. Vi skulle ha vunnet den selv, men du ser det. Stemningen er fantastisk, og vi har det fint. Du kommer også hjem og tar det her på første forsøk. Hva betyr det for deg?
Nei, for meg, det betyr veldig mye for byen. Det betyr noe at jeg må ha gjort noe riktig jeg også, selvfølgelig. Og det er en god start på karrieren som trener. Hva tror du er hovedgrunnen til at dere har klart det? I fjor så slet Molde nederst på tabellen. Her hadde et godt fotballag. Her mange gode fotballspillere. Og jeg har et fantastisk støtteapparat. Hvordan blir festen nå? Hæ? Hvordan blir festen? Nei, hvem vet. Guttene kan finne på hva som helst. Ja, vi ser at det er god stemning i Molde, helt åpenbart. Der skulle vi vært. Kjell, hva tenker du er forklaringen på at Solskjær har lykkes? Nej, men jag tror om man börjar med, så tror jag det var ganska nyttigt med den hösten som var förra året. Lite turbulent. Man förstod att vi kan inte spela sån fotboll som vi gjorde 2008-2009. Utan vi var tvungna att ta tag i försvarsspel. Det såg vi också på tidigt stadion. Så att man började med det när det kom in en ny tränare i Ove Rössler. Började direkt. Bra. Jag tror det var väldigt revanschsugna spelare som gick starta januari träningen. Sen ska man väl inte sticka utifrån. De fick ett försprång här på fasen 15-16 poäng var det under sommaren. Och det är klart, det kan man inte släppa iväg. Och vi såg ju det Rosenborg-laget som spelade idag. Ja, det är klart att Molde vinner. Det såg inte bra ut. Då passar det fint att ta turen till Lerkendal. Vi hade Trøndere mot Bergensere. Vi hade Sølvjagende Rosenborg mot cupfinalister Brann. Kvelds möte blev allt annat än en dålig generalpröve för gästerna. Han angriper kun med tre mann, og ser hva som gjør det på egen hånd. Og en kjempebrøller av Ørlund, og Brann går i ledelsen. Bjørnar Holmvik skårer sitt første brannmål mot Rosenborg i Bergen. Her får han straffespark. Det er Svensson som feier ned Bjørnar Holmvik. Der Rudi Åsten, som plasserer den sikkert, og Brann leder 2-0 på Lerkendal. Jubel i Bergen, jubel i Molde etter ett kvarter av denne klassikeren. 35 meter, Åstin lader kanonen. En fantastisk scoring! Ja, dette er noe av det merkeligste kampen jeg har vært vitne til live noen gang. Det er knuffing, det begynner å bli amper på Lerkendal. Ja, smart variant, og Lustig feien! 1-3, herlig dømmertrett, Mikkel Lustig er løs, og plasserer den sikkert. Duell, vinner den med Lustig. Prøver å rykke fra Larsen. Og gjør det! Kim Ojo ydmyker Jim Larsen. Ja, vi nevnte at Ojo er ekstremt sterk. Masse muskler. En mot en situasjon som bare brøyter seg vei. Det er fantastisk jobb av Ojo. Og her kan det bli fem! Og det blir det! Og det er Severssons andre. Og det er jo Kim Ojo igjen som herjer med trønderne. Brann har skåret fem ganger i Trondheim. Ojo til Mjelde, så kommer de seg løs igjen. Og så står det 6-1. Drar den lekker tilbake igjen i nærmeste hjørne etter å ha lurt Werner Rønning ut i pølsebua. Glitrende ball til Pizza. Den hender den direkte. Og så kommer vel 6-2, gjør det sikker og iskald bak henger. Gjør det bra, kommer til innlegg, Prisa der, og så triller han inn. Det er slutt. Rosenborg 3, Brann 6 på Lerkendal, og en revansje for Brann som har tapt så mange store oppgjør mot Rosenborg med stygge siffre. Med tennissiffre 6-3 så ydmyker Brann Rosenborg. En uke før cupfinalen, Rune Skarsfjord, hva har du stelt i stand nå? Nei, da vi har bra uttelling, det har nesten Rosenborg også. Det er en fantastisk fotballkamp, sett med våre øyne selvfølgelig. Men målene preger kampen, og til slutt kan vi spille på et resultat. Kille som er ledig i studion, så det er vel bare å slå en signal til Kjell. Jonnevett står jo for en positiv fotboll og en fotboll lengs bakken. Så hvorfor ikke ta kontakt med Kjell? Kan vi ta kontakt med deg, Kjelle? Nå har jeg direkt flygt til Stockholm, så det blir ikke aktuelt i morgen. Men, du tar telefonen hvis de ringer. Jeg tar alltid telefonen. Ja, det er godt å høre. En annen sentral aktør på Ullevål neste søndag, det er dommer Svein-Erik Edvardsen. Vi ble med ham på dagens generalprøve. Den fant sted i Adecco-ligaen. Litt stusselig generalprøve på Nedre Eiker. Mjøndalen mot Ranheim i Adecco-ligaen. Det er ingen tvil om at det er supert å dømme på Nedre Eiker stadion, og neste helg blir det nok en enda større ramme rundt, enda mer trøkk.
kommer vi straks til Oslo sentralstasjon. Bor på Hamar, jobber i byen. Jeg jobber som salgsleder i Manpower i Oslo. Det er pinlig dømming. Utskjelt og latterliggjort for 2-3 sesonger siden. Så i 2009 så var det jo ikke noe tvil om at det var tunge tider for meg som fotballdommer da. Den kampen må få konsekvenser for Edvardsen. Det tror jeg er en fullstendig gal avgjørelse. For å være helt ærlig så husker jeg ikke alt faktisk. Det var kanskje mer enn jeg trodde. Det er naturligvis utrolig at han får lov å holde på sånn kamp etter kamp. Sist dro vi fordel av det, i dag er det Godset drar fordel av det, så en gang må det slutt. Det verste er jo når du klarer å komme i søkelyset flere søndager på rappen. Nei! Det er helt utrolig at Edvardsen dømmer offside i denne situasjonen. Jeg sa vel litt sånn på fleip at TV2 kjører kanskje eget nachspiel hvis jeg bommer på et feil innkast midt på banen. Men i ettertid så er det jo ingen tvil om at det er én person som har tatt ansvaret for det som skjedde i 2009, og det er meg sjøl. Hallo. Trykk på. Takk, takk. Dommersjefen har vært en viktig medspiller i veien tilbake. Uten støtten og tilliten fra Rune, så hadde det jo ikke vært mulig for meg å komme tilbake igjen og prestere godt i 2010 og i 2011. Får du motgang, så skal du alltid reise deg minst én gang mer enn du ligger nede. Og hvis du sliter også i bakre rekker. Og her kan det bli noe. Det er scoring. Og der er Børven Dokk en gang som dukker opp foran Kenneth Høie. Det er sløvt av startforsvaret. Og ikke greia å forhindre den der. Her ser vi at den går via Børven, Mathisen og i kassa. Odd i ledelsen med litt flaks. Og når ikke Christer Kleiven treffer bedre enn dette, står det 0-1 til pause. Nå skal vi nullstille litt, og så får vi i hvert fall ikke lov til å miste trua på dette. For her er fullt av muligheter. Og Mons Ivar Mjelde spår rett. Det tar ikke lang tid før Ole Martin Årst får muligheten til å utligne. Men Starts toppskårer hører bare et unisont sukk på Sør Arena. Og 10 minutter senere blir det helt stille. Hagen. Nå har Odd en mulighet. Nå er det 6 mann fremme fra Odd. Kippes inn! Og der er vi 2-0! Glitret overgang! Håvard Storbekk, mann som skal til Haugesund. Dobler ledelsen for gjestene. Sender Storbekk og Odd kaldt vann nedover ryggen på startfansen. Men minuttet etter sørger Håvard Storbekk for at temperaturen på Sør Arena øker igjen. Børufsen prøver å lade kanon! Han får ikke lov til det, og dermed så drømmer Brage Sand mot straffe. Brage Sand mot sikker i sin sak. Årst skal forsøke seg mot André Hansen. Han setter den i hjørnet. Ole Martin Årst, 16 mål i årets Tippeliga. Og Årst er svært nære sitt 17. mål og utligning her. Men 1 minutt før full tid gjør startet vanskelig for seg selv. Å, stolpe! Han treffer stolpen. Han kommer nærmere og nærmere, og der er det straffet i Odd. Der er det straffet i Odd. Ovello ikke oppmerksom på Storbekk. Men han setter det i nota, Morten Fevang, og han avgjør matchen. Odd vinner 3-1. Med sin 7. seier på 8 kamper har Skienslaget for alvor meldt seg på i medaljekampen. Men Starts tippeligaeksistens nå henger i en enda tynnere tråd. Gullkampen den er avgjort, men spenningen lever jo til en viss grad i bunnen. Nøkkelkampen fremfor noen er Fredrikstad Start. Førstkommende lørdag den ser du klokken 19 på TV2 Sport. Og så til kveldens grasrotgodbit. I Stavanger finnes det nemlig en helt spesiell klubb, FC Show, som ble startet av en kompisgjeng i 2006. Har vokst frem til å bli et slags kultfenomen. Vi var med når A-laget spilte om opprykk til 4. divisjon i sesongens siste seriekamp mot Finnøy. La oss se dette. Grunnlegger Øyvind Sørensen har kontroll før avspark. Men i dag må han òg ta kommandoen i garderoben. For der ligger opprykksnervene tjukt utenpå spillerne, og ikke minst trener Gunnar Nikolaisen. Tommy Ørjan tar Ørjan spiller jo ikke. Tar og setter en Husk hva vi begynner med i går, gutter. Vinn duellene, gutter. Spill vårt spill. Enkelt og greit å vinne med. Vinner vi i dag, så blir det et helvetes show. Da er vi i 4. divisjon. Kom igjen, gutter! Kom igjen! Ja, ikke 4. ennå, Jon. Følgende lag! Her har vi med tomater fra Finnøy, selvfølgelig. Fantastisk!
mine gutter tar 3 poeng i dag. Forutsetningene er optimale, men første omgang blir et mareritt. FC Skjold ligger under 1-2. I pausen må da ta skrep. Pål, kom inn. Ikke gi opp, for faen. Nei. Men vi er gode. Vi må få ballen ned. Det er der vi kan spille. Ikke begynne å tenke dype tanker nå. Vi har gode tid. Jeg har vært flinke, til å snu altså, når det første ikke ligger mer under. Nikolaisen får rett. Andre omgang blir en sammenhengende opprykksfest. Kom igjen, Tommy! Det er like vi må. Kan det bli bedre? Herlig. Egen produserte kjempis, ja. Selvfølgelig. Alle skal få. Men vi vant! Jeg sier det bare. Vi skal videre. Han har tårer i øynene. Fantastisk. Vi har tatt tilbake allting. Kjelle skal ikke bli noen trener for Lindestrøm. Du har jo treneren der til det laget. Han var jo fantastisk. Han visste Urjan skal spille. Nei, han spiller jo ikke. Det kom fett i før kampen. En trener som ikke visste hvem som var klar for kampen, hvem som hadde karantene. Det er klart han var nervøs. Det var jo riktig match. Det kan hende. Alle har vel rett å glemme litt. Vi skal ta en liten pause, men det blir mer gullfeiring i del 3. Nå er ikke det bare fansen som synger. Nå runger også allsangen blant spillerne. Jon Børrestad tar med seg en tidligere Premier League-toppskårer til studio for å oppsummere runden i Premier League. Fotball. Velkommen tilbake til fotballkveld. Stabæk har hatt noen tøffe uker utenfor banen. Tøft skulle det også bli på banen mot Sogndal på Fossugane Campus. Stabæk har vært i langt dypere gjørme enn dette de siste ukene, men sølete underlag er likevel ikke noe særlig for godt vant til bæringer. 18 minutter spilt, Tony Brochmann Christiansen kommer til en avslutning. Ulrik Flo tar returen, men keeper redder. Sogndal regjerer i første omgang, og slik fortsetter det også etter pause. 54 minutter spilt, Tor André Flo får en kjempesjanse. Så tidlig Flo! Kjell Larsen er jo helt ute og sykler her. Sjekk den! Og så detter Flo etterpå. 5 minutter senere er det Stabæk sin tur. Pontus Farnerud skyter fra 16 meter, men ballen går like over. Så har Sogndal flere store muligheter til å ta 3 poeng. Ja, så er det heldig her. Tore André Flo! Til Elvis! Skal det avgjøre da, Elvis? Og så runder han rundt! Elvis! Der da! Nei! Har du sett? Er det mulig? Hvordan klarer du å bomme på den sjansen da? Brochmann! Se Elvis, det forarbeidet han gjør da! Det er bare å sette den inn, og så setter du den utenfor! Det ender målløst på Fosshaugene campus. Sogndal ligger nå 7 poeng foran start, og mye skal til for at de ikke beholder plassen i tippeligaen. Molde er seriemester 2011. Kampen om medaljene er fortsatt åpen. Tromsø på sølvplass og Rosenborg på bronseplass. I bunnen er det 4 poeng opp til sikker plass for Start. Med en kamp mer spilt enn Fredrikstad, med Sarpsborg 08 ferdig nedrykket. Og dette er tippekupongen. Borte, uavgjort, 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 borte. Borte, hjemme, hjemme. Og hjemme uavgjort borte. 12 rette gir 231 025 kroner.
11-rette 4650 kroner, og 10-rette gir 355 kroner. Vi skal tilbake til Molde, der Ole Gunnar Solskjær har grepet mikrofonen og takket fansen, mens deler av spillergruppen er i full gang med allsang. Bergestad, hvordan oppleves det her? Nei, fantastisk. Det var ikke mye mer å si enn det. Det er ubeskrivelig. Det er veldig rart, egentlig. Men jeg er utrolig glad og stolt nå. Etter så mange år så er endelig seriegull i banen. Ja, jeg ventet 100 år, så det er perfekt anledning. Betyr det noe spesielt for deg personlig? Jeg vet jo det betyr mye for lag og alt det der. Nei, det er vanskelig å si hva andre føler, men jeg er Molde gutta. Jeg har vært med siden 93, så vi har vært med på mye, men aldri seriegull, så det er jo en fantastisk avslutning på karrieren min, egentlig. Vi snakket jo om at moldenser er ganske avmålte nøkterne før denne kampen her, men feste, det kan de. Det kan de når de vet at de har noe feste for. Så nå har vi seriegull, og da kan vi feste. Men hva nå skal is to limit? Nei, det vet jeg ikke. Vi får nyte kvelden nå, så får vi se. Vi kan ikke hvile på laurbæra, for det er kort vei mellom topp og bunn. Det blir et par gode flasker champagne i dag. Nei, jeg liker ikke champagne, men det blir sikkert noe annet. Nei, jeg trønner jeg! Å, herregud, hvor tøff jeg er! Sorry. Ja, det er så deilig! Ja, det er helt, jeg tror faktisk ikke at det har gått opp helt for oss ennå. Men vi er seriemester av 2011, og det er det beste jeg har vært med på noen gang. Champion! Champion! Ole, ole, ole! Champion! Champion! Ole, jeg er glad i tre uker til neste kamp. Men du kjenner jo Gunnar, de var godt i gassen. Jeg blir glad ändå, for det der tyder ändå på at han har skött träningen bra, at han orker efter 90 minutter. Alltså, det gjør meg glad. Men 100 års venting, altså. Hva betyr dette her for en liten plass i Molde? Nej, men det pratas ju fotboll vid alla arbetsplatser, vid alla köksbord i en sån liten by. Så det är klart att 25 000 inbyggare, att bara Molde finns på tippekupongen varje vecka är ju fantastiskt. Och det är klart att det här betyder otroligt mycket. Nu blir det däremot en ny utmaning i framtiden. För nu har man ju vunnit det här guldet som man har längtat så långt efter. Och förändras kraven från folket runt om eller inte? Vi får se det. Men det ska man inte tänka på så mycket idag, tror jag. Nej, vi måste ha gutten för vi säger att det inte göra heller om man ska vara ärlig. Tänker väldigt lite på morgondagen. Men Daniel, tänker inte du var på Bäckestua. Jag har upplevt detta i Bergen. Jag unnar alla att få uppleva detta en gång i livet. Ja, det är ju helt fantastiskt att det inte bara är Rosenborg hela tiden, att andra lag får uppleva det. Fredrikstad, Stavanger, att få göra detta en gång i livet. Inte bara vart 100 år. Här sprättes champagnen. Det är strålande bilder. Vi gärna med att guttene klarar att hålla koken. Det verkade väl lite dumt. Vi ska till Adecco-ligan. Vi startar med att gratulera Hønefoss som är vinnare. HBK de rykket upp med stil till tippeligan efter seger över Løvham. Hønefoss går rätt i strupen på Løvham. Kenneth De Vita Jensen avslutar ett nydelig angrepp på 1-0. Like etter Rune Bolseth sikker fra straffemerket. HBK leder 2-0 før det er spilt 10 minutter, og til pause står det 3-1 i gjesternes favør. I andre omgang har De Vita Jensen mer å by på. Legger fot til 4-1 før han etter 50 minutter får sitt hat-trick. Men Hønefoss sin jubeldag er ikke like kjekk for Løvham. Petter Martinsen får ære av å score klubbens og kampens aller siste mål til 2-5. Løvhams historie som fotballklubb er over. Neste år slår de seg sammen med Fyllingen og danner Varden. Hønefoss vinner Adecco-ligaen for første gang. Strømmen henger i en tynn tråd og må vinne borte mot Nybergsund Trysil for å unngå nedrykk. Simen Stamstøm Møller tar ansvar og setter inn 2-0 innen halvtimen er spilt. Overlevelsesinstinktet er alt fra fraværende hos romerikingene. Møller med sitt andre sørger for 4-0 til pause. Og etter hvilen fjerner Andreas Moen og Espen Olsen all tvil. Strømmen vinner til slutt 6-2 og kan juble for fornyet Adecco-ligakontrakt. For i Valfangebyen klarer ikke tabellnabo Asker å gjøre jobben mot Sandefjord. Til pause ligger Hvitrøyene under 0-2.
Og når Benjamin Stokke setter inn 5-1 for Sandefjord, er det kjørt for Gaute Larsens menn. A-poeng med Strømmen rykker Asker ned til andre divisjon på målforskjell etter ett år i Adeccoligaen. Mjøndalen tar imot Ranheim til årets og tidenes siste kamp på Nedre Eike stadion. Målløs til pause, men så 3 minutter spilt ut i andre omgang. Mats Reginiussen hedder ballen i mål og 1-0 til Ranheim. 62 minutter spilt, Daniel Krogstad til Gjermund Aasen og 2-0. Så 4 minutter på overtid får Mjøndalsspiller Bayram Ayeti æren av å skåre tidenes siste mål på Nedre Eike stadion. Ranheim vinner 2-1. Nå venter en ny stadion allerede neste år i Mjøndalen, og flyttingen har allerede startet. Er du på plass i fotballstua? Nå skal jeg ha meg hjem, ja. Dette er corneren. Hønefoss rykker altså opp som seriemester med Sandnes Ulf på andreplass. Strømmen storseier mot Nybergsund og Asker stortapp for Sandefjord gjør at Strømmen redder plassen i Adeccoligaen på bedre målforskjell. Det var overraskende, Davy. Ja, og for Asker må det være bittert at de har vært over streken i 29 runder, er for første gang på nedrykksplass. Men de begrep altså ikke sjansen. Ære til Sandefjord, som sto på fullførte sesongen med stid, selv om de ikke hadde noe å spille for. Og til Strømmen som grep sjansen mot allerede fortapt i Nybergsund. Det var en trill av dette her, med målforskjellen som forskjell. Vi drar videre til Premier League, der Tottenham lekte seg hjemme mot Queen's Park Rangers. Alt dreier seg om ett lag i London Derby. Tottenham dominerer mot Queen's Park Rangers på eget gress. Rafael van der Vaart plutselig står helt alene. King klemmer til, er et dårlig skudd, men van der Vaart setter inn 2-0. Spurs valser over QPR i første omgang og fortsetter trøkket etter Queen's Park. Som endelig skårer. Gnisten blir tent hos Queen's Park Rangers, men den varer ikke lenge. Velger Lennon, og her er Gareth Bale. Og Lennon kombinerer, de gjorde det i skåring i sted, og så er det Gareth Bale! Med en ny perle. Gareth Bales mål er prikken over. Og da ønsker vi velkommen i studio til Jon Hartvig Børrestad og ikke minst Andrew Cole. Welcome, Andrew. Another win for Spurs. They're sixth in the last 7 games. What do you think about their performance today? I thought they played very well today. First half, they could have been out of sight. I think QPR turned out into the second half. And they made some good chances in the first half, so to go as well as they did in the first half and create as many chances as they did. You know, it was very, very good to play some entertaining football, which Tottenham always do. You know, so, I think all in all, Harry would be very, very happy with the win today. De har jo noen formspillere, i hvert fall laget er i slag, og Gareth Bale med en strålende scoring i dag, Jon. Ja, Gareth Bale, han trenger scoringer uten tvil. Han skorte bare 7 mål forrige sesong, og det er scoringer sånn som den siste i dag som Tottenham. You feel play, you got to score goals, and the 2 goals you got today proving that he is now getting the end product to his game. Some big games yesterday as well. What about the other teams in the title race? Arsenal with that massive win in the massive game against Chelsea. What does that tell you? I think that was a crucial win for Arsenal. The start to the season they've had has not been the best, and they've not had a very good record at Stamford Bridge. So to go there and score 5 goals and to win the game 5-3 in the end, it's a big... United then struggling against Everton, but winning the game. What about their performance? How did they fight back after that dreadful 1-6 against City? I think I said on the show yesterday, a win's a win. Coming back after losing 6-1 at home to Manchester City, I mean, everyone's going to be absolutely devastated about that. So going to Goodison Park, we knew it was going to be a tough game. They've gone there. It's always a tough game. But any team who plays Manchester United wants to beat Manchester United. So to go there and to win 1-0, you know, I think the manager was absolutely delighted with that result because that forgets all about last week's result now, the 6-1, because however you look at it, you only get 3 points for a win. Men Manchester City, de virker helt ustoppelige. Fortsetter med en ny serie i går. De har vunnet 9 av 10, og de har enda ikke tapt. Ja, en helt uvirkelig start på sesongen. Det er 150 år eller noe sånt siden sist de tok så mange poeng etter de første kampene. I går vakte den aller beste matchen fra Manchester City sin side, men de kverner og kverner. Prop all season City. Winning? No. I'm a strong believer that Manchester United always get stronger the second half of the season because I've been involved in that. You know, and I honestly do believe Manchester United will win the Premiership this season. Thanks a lot, Andrew, for visiting us. Takk til deg også, Jon. Vi holder oss på en internasjonal arena og fortsetter i Tyskland, der Ståle Solbakken og hans Köln fikk bunnlaget Augsburg på besøk. Ståle Solbakken har fortsatt cup-exit mot Hoffenheim friskt i minne, og braktapet for Borussia Dortmund svir fortsatt. Den sportslige oktoberfesten har latt vente på seg for køllerne, men oppgjøret mot Augsburg starter riktig så fortreffelig. 19 minutter spilt, Lukas Podolski viser hvor viktig han er for hjemmelaget, pløyer seg gjennom forsvaret og ordner 1-0.
Få minutter senere får Køln straffe i denne situasjonen. Podolski trenger ikke bind for å oppføre seg som en kaptein. Fjellstøtt til 2-0. Og mens Ståle Solbakken dominerer sidelinjen i kjent stil, gjør gutta hans det samme i banespill også i andre omgang. Peschko lurer Augsburgerne og ordner 3-0. Da hjelper det litt at bortelaget nesten reduserer. Køln vinner 3-0 og klatrer opp til 11. plass på tabellen. Ein bisschen Frieden og ein bisschen Freude for Ståle Solbakken. Overraskelseslaget Levante har ikke tapt i årets Primera Divisjon og tronet øverst på tabellen før oppgjøret borte mot Osasuna. Men det har vært noe Alvaro som tar ledelsen etter 39 minutter, og bare 3 minutter senere er Nino der han skal være, 2-0 til Osasuna. Etter pause får målskårer Alvaro sitt andre gule kort, men selv med 10 mann forsvarer rødtrøyene ledelsen. Levante går dermed på årets første tap og blir forbigått av både Real Madrid og Barcelona. På TV2.no så finner du full oversikt over resultatene i de internasjonale ligaene. Det er mye snakk om rekruttering, talenter og de unge i dagens fotball, men nå så skal vi møte to lag som består av veteraner på fra 60 til over 70 år. De spiller i den mest rutinerte avdelingen i Norge. Her er de eldste fotballspillerne i Norge. Vi lever bare en gang. Det nærmer seg storkamp mellom Gneist og Brann i ligaen for herrer over 60. Aldri gøy med oppvarming, det er det ikke. Så men vi bør ha litt for stive muskler. Dette er Arild Klausen, seriemester for Brann i 1962 og fortsatt aktiv i en alder av 70. Nei, det er utrolig med den lærkulen. Den har en utrolig tiltrekningskraft som, ja, det har vært en del av livet. Det er vertene i hvitt som har mest å by på i starten, men Brann kommer til hektene og tar ledelsen 2-1. Så pådrar Klausen seg en smell, men der en 20-åring med en ukelønn på en million vrir seg i smerte og må ut på båret, reiser veteranen seg som en mann. Vi har jo drakten på oss, for fanken. Ja. Har du denne drakten på deg, så gir du alt, uansett om du er 100 eller 20. Gneist varter opp med lekent spill i jakten på utligningen, og så smeller det i feltet. Øyvind Vange tar ansvar og setter inn 2-2. Keeper, var det straffe, eller? Ja, det var straffe. Vi er såpass ærlig. Det går mot uavgjort, men Bergens stolthet har en innøvd frisparkvariant som hjemmelaget ikke er forberedt på. Brann vinner 3-2. Enkel og grei. Måtte bare være der. Men du vet, du må være der og bevege deg. Sant? Ikke bare snakke om noe der teknisk elegant. Ingen stilkarakterer i fotball. Det lar du ikke knekke? Nei, det gjør vi ikke. Vi kommer sterkt igjen. Vi har god rekruttering. Vi kommer jo opp fra 59-årsklassen, vet du, så det er jo helt topp. Nå skal alle til legen i morgen. Hva er hemmeligheten? Hva er det som er ungdomskilden? Nei, det vet vi ikke. Fotball er gøy. Vi snakker om rekrutteringen, David, og de venter på deg. Herlig gjeng. Det er jeg spilte sammen med Geir Berge der, og Lille Putt og Smågud som spiller i Brann. Det viktige der er at det er 3 prester på laget, så de er godt, gardert. 3 prester. En strålende gjeng. Fredrikstad er jaget av Start og står i fare for å rykke ned. Det setter sitt preg på den store, stolte fotballbyen Østfold. Nok en høst der det bites negler rundt kafébordet i Fredrikstad.